se hvordan det gikk da Lene intervjuet Satyricon. Albumaktuelle Ingrid Olava spiller sin versjon av Chasing Pavements her på direkten. Og hvem egentlig jenta? Du kan se oss på P3 TV Live. Om ikke lenge så skal du få se hvordan det gikk da Lene Alexandra intervjuet Satyricon. Men nå skal vi over til Norges offisielle hitliste, VG-lista Topp 20. Lista den lager musikk at det var artist og ikke lydverkeassistent hun måtte bli. Den avgjørelsen kanskje Ingrid Olava glad for I dag. Denne uken kom hun ut med debutalbumet sitt, Juliet's Wishes. Sitter ved flygelet på P3 TV Live. Da Lene Alexandra var på besøk hos oss I studio før påske, fortalte hun meg på bakrommet at hun godt kunne tenke seg sitt eget TV-program. Vi tok henne på ordet og utfordret henne til å være reporter for en dag. Oppdraget det var å intervjue en av Norges største metalband, nemlig Satyricon. Lene hun på utenlandsferie, så hun kunne dessverre ikke være her I dag. Men med oss I studio har vi Lenes gode venn, kjendisstylist Jan Thomas og Peter. Metalldronning Patricia, som kjenner Satyricon godt. Velkommen til dere begge. Ja. Jan Thomas, jeg begynner med deg. Hvor møtte du Lene første gang? Det så at man føler at man ser Lene overalt hele tiden. Ja. Men jeg tror kanskje det var på en premierefest, jeg tenkte man. Enten det på en salong som jeg pleide å jobbe på, før jeg åpnet mitt eget studio. Hvordan det med deg, Patricia? Hvordan ble du kjent med Satyricon-vokalisten? I worked with him, so I had to meet up with him because there was a job going at his record label Moonfog. So that's how. Kan du bare kort forklare hva forskjellen på black metal og death metal? Det noen forskjell? Yeah, there are many differences, and it's always very difficult to answer. Basically, jeg spør allikevel. Yeah, they're very extreme subgenres of metal. Yeah. And death is for people that are into anything that is, you know, like really kind of death-like kind of thing. But I like to think it's more for kind of meatheads. But black metal, yeah, black metal is for thinking people. So there is an ideology behind black metal. So but there's more to it. So that it blir jo spennende. Men du, hva slags forhold har du til black metal? Ja, det vet jeg ikke. Kanskje at jeg synes det litt spennende med all lyd og kostymer og sånn. Ikke veldig stort forhold, det har jeg ikke. Nei. Du har jo intervjuet flere metalband, Patricia. Ja. Hvilke feller kan man gå I som fersk journalist? Well, I would say the first one is, please do not ask what they think about Norway. Nobody gives a shit. Oh, det har jeg gjort. Okay. The second one is, especially if you're a girl, yeah. I'm talking to girls here, do not hang out with a band afterwards. It's never a good idea. Mm. So those are the two things. And also if you're a guy, just be professional. That's what I would say. Men hva tror dere folk I metallmiljøet synes om dette stuntet her, at Lene Alexandra intervjuer Satyr? Hva tror dere om det? Yeah, I think it's cool. It's actually, yeah, it's really cool. I mean, Satyr would talk to people that are smart, you know. So, I mean, if she came across a little bit dumb, he wouldn't, you know, he wouldn't probably spend 2 minutes with her. He'll eat her alive, or? Oh, definitely. Men Lene klarer å holde sin egen, altså. Lene, jeg lover deg det når du møter henne. Du kan ha alle mulige rare fordommer, for du tror kanskje hun sånn eller slik. Men bare, jeg gleder meg veldig til å se dette, fordi hun kommer til å klare seg veldig bra. Det jo ikke noen grunn til å vente med å se innslaget. Her skal vi se Lene Alexandra intervjuer Satyricon. Når jeg blir intervjuet, så utgangspunktet mitt at den som skal intervjue meg en person jeg tar på alvor. Nå står jeg utenfor øvingslokalet til Satyricon. Jeg kan veldig litt om det, så jeg gleder meg veldig mye. Forutsetningene for å gjøre en god jobb, det å være forberedt. Jeg lurer jo på for eksempel hva navnet Satyricon kommer av, da. Det hentet fra gresk mytologi. Satyrene var jo skogsguder og naturdemoner som var kjent for sin hedonistiske livsstil, men også sin fantastiske musikalitet. Man plukker gjerne artisten han ut fra noe man føler man kan identifisere seg med, eller en slags ikonutgave av seg selv. Men det vanlig at black metal band interessert I gresk mytologi? Ja, altså, I hvert fall
folklore, mytologi, religion, filosofi. Det nok mange black metal folk som har lest mye Nietzsche og mye sånn nerdete ting. Vi skal rundt og spille overalt da, i sommer, samtidig som det kommer en EP, samtidig som vi jobber med å lage en ny plate. Vi jobber med det gjennom hele sommeren, og så bryter vi opp med å gjøre litt festivaler rundt i Europa, Frankrike og... Russland? Ja, vi skal ha en tur til Russland. Faktisk til og med spille Moskva på nasjonaldagen. Jeg har du noen spesielle ritualer før du skal på scenen? Er du nervøs? Hvordan Nei, er det? Jeg er veldig, veldig avslappet om det der. Ja. Jeg er ikke noe sånn at jeg må ta på meg høyre eller venstre sko først, og at ting skal av og på i noen spesielle rekkefølger. Det eneste rutinen som er uunnværlig, det er bare en sånn liten greie på iPod-en med noen sånn oppvarmingsøvelse for stemmen. Ja, du gjør det. Ja. Med en dame med piano og lyder, da, så skal du etterape de lydene. Du vil ikke gjøre det. Nei. Jeg skal spare seerne for det, men... Ja. Jeg synes det litt pinlig også, faktisk, ja, å gjøre sånne sangøvelser. Det ser så rar ut når jeg gjør det. Og en av de øvelsene da, som jeg synes er ok å gjøre når andre er i rommet, det er den her. Men er det en øvelse du gjør, for eksempel? Det er ikke en øvelse jeg gjør, og jeg synes det er rart at du er komfortabel med akkurat denne øvelsen. Men sånn er det. Vi er forskjellige. Ja. Dere har spilt inn en EP nå? Ja, det var egentlig låter fra vår nest siste plate, Volcano. Vi hadde rett og slett for mange låter. Plata ble for lang. De låtene som det ikke var plass til på plata var så bra at det var helt tåpelig at de bare skulle ligge i et studioarkiv. Og i stedet for å lage da en begrenset utgave og en vanlig utgave, så lager vi et begrenset opplag. Når det er utsolgt, så er det overut. Det gjør det mer spesielt da, for de som rekker å få tak i det. Hører moren din på Satyricon? Ja, hun gjør jo for så vidt det. Jeg har foreldre som er veldig frie sjeler. Når hun får en ny plate, så spiller hun den plata hjemme, og så kommer hun med både mer og mindre kvalifiserte betraktninger. Da, ikke sant? Hun sier jo ting som innimellom faktisk kan være veldig interessant, og så sier hun også andre ting som jeg ikke skjønner hvor hun får fra, men greit nok. Ok, så du har kommet til den delen. Nei, det her er faktisk ikke så ille egentlig. Jeg har blitt fortalt at det er mange som oppfatter deg som arrogant. Ja, jeg er klar over det. Jeg oppfatter ikke deg som arrogant, da. Det er ikke mitt første inntrykk av deg. Men jeg tror det kan blandes litt med det å ha god selvtillit og sterke meninger. Da. Ja. Jeg sammenligner det litt med en toppidrettsutøver også. For å komme så langt og for å holde seg på toppen, så må man på en måte være glad i seg selv. Mm. Og stå for det man... Jeg tror det er godt analysert. Jeg tror det er en holdning også som preger Satyricon mye at vi er musikkatleter. Jeg trener på toppidrettssenteret. Det er et veldig bra miljø der. Og det synes jeg det er en sånn fin tanke at Satyricon skal være en sånn band med folk av titan og karbon. De står opp og spiser havregrøt, drar og trener på toppidrettssenteret. Drar hjem, leser Nietzsche, tar på oss uniform og så går i øvingslokalet. Det synes jeg... Ja. Superhelter from hell. Jeg synes det gikk bra. Jeg er overrasket litt med å komme med en del detaljer som gikk utenom spørsmålsblokka hennes. Alle kunne egentlig sitte og lese opp spørsmål som noen andre har laget, men hun hadde også litt informasjon som kom mellom spørsmålene, som tyder på at hun hadde satt seg inn i hva hun skulle gjøre, og det er forutsetningene for å gjøre en god jobb. Ja, det intervjuet dere så nå, det er bare litt av godbitene, fordi intervjuet det ble så bra at vi er nødt til å lage et eget Satyricon-intervju, hvor det bare handler om musikken hans, og det kommer vi til å vise i en litt senere sending. Men hvordan synes dere det gikk med Lene her? I think it went very well. She obviously had good questions. Somebody came up with some good questions for her. Yeah. But the main thing, actually, I have to say, I was very impressed with her because she actually covered her tits. Had du forventet det? No, I wasn't. I didn't expect it. I thought she was going to be out there. Kanskje mange gutter som er veldig lei seg for det. det kan være, men Lene, hun har jo knallet til, og som Satyr også sa her, så
Og hun har reflektert under spørsmålene, og de holdt på i over to timer, så de sprengte jo alle teipene våre, for å si det sånn. She must be smart then. Hun er nok det. Smarter than you think, that's good. Hun er veldig smart, så er hun interessert, og så har hun en viss form for respekt for forskjellige musikkarter og mennesker. Mm. Og det synes hun har, hun er så sulten, hun er interessert. Mm. Så når hun snakker med mennesker, så er hun virkelig oppriktig opptatt av hva de har å si. Hvis du har lyst til å gå inn og se intervjuet en gang til, så kan du se det på nettsidene våre, nrk.no/p3tv. Jan Thomas, siden jeg har deg her nå, så må jeg spørre, blir det sommerhit med deg og Lene Alexandra? Klart det! Vi jobber på spreng! Dere gjør det? Ja. Hva slags låt blir det her da? Jeg har sagt at det blir en sånn veldig hiphop-inspirert. Det er en liten, det er en ordentlig sånn gladlåt, med sexy og masse rytmer og dans og... Kanskje det beste med hele låten blir jo det videoen. Videoen? Du fortalte meg i sted at det er Christian Ingebrigtsen som mulig skal skrive låta. Ja, han har vi samarbeid med. Men jeg tenker jo ikke på hiphop når du nevner det navnet. Nei, og du tenker kanskje ikke på musikk når du tenker på meg heller. Så det er liksom... Kanskje ikke! Det var ikke det første. Men vet du hva? Vi skal ha det. Vi skal komme sammen, alle tre. Og skal vi ha det skikkelig gøy. Mm. Og skal vi kjenne og kaste litt ball med ord og få følelser ut der. Og så skal du jammen santen se. Ja. Kanskje alle vi asker deg. Det var på, og Patricia. Ja, Patricia, vær så snill. We'll be loving it. We'll be playing it. Vi får komme tilbake når du har musikkvideoen klar. Du får lykke til med salongen din, da. Også først og fremst. Og Patricia, lykke til videre med P3-programmet ditt. Tiden ut til oss. Tusen takk for at dere kom. Nå er det på tide å se på noen av ukens albumutgivelser. Og her skal du få en oppsummering av P3-TV Live. Og imens skal Trine Soli ta plass i studio.